Ja, Nils Øyvind Haagensen, du har utgitt mange diktsamlinger, og da lurte vi på om du er forfatter på heltid? Sånn. Ja. Nei. Jeg er ikke forfatter på heltid. Jeg har helt siden jeg debuterte jobba ved siden av. Først som kulturjournalist i Klassekampen, og nå siden 1. april så har jeg vært forlagssjef i det nyoppretta Flamme forlag, som jeg driver sammen med Bendik Vold, rett og slett. Ja, når begynte du sånn å skrive aktivt sånn? Nei, det er jo vanskelig å huske, ikke klokkeslettet for å si det sånn, men man skriver jo litt hele livet, men jeg vet ikke hva tid det begynte vel å slå meg at jeg kunne skrive dikt sånn i begynnelsen av 20-årene, tippa jeg, når jeg studerte på, i Bergen. Mm. Par 20 år, noe sånt, 23 år, ja. Ja, du sier at du jobber med journalistikk også. Er det noen spesielle sammenhenger mellom lyrikk og journalistikk? Om det finnes det? Ja. Eller hva er forskjellene på en måte? Forskjellen? Ja, forskjellen, den... hva skal man si da? Den mest markante forskjellen i mange syn er jo at journalistikk gjerne skal være objektiv. At journalisten ikke skal være så synlig i teksten, at du skal fortelle en nyhet eller fortelle om et annet menneske. Mens lyrikken gjerne kan være subjektiv da. Og være dominert av et såkalt lyrisk jeg. Jeg var forholdsvis ugrei journalist på den måten, for jeg skrev veldig mye om meg selv, og yeah. involverte meg i artiklene, og fikk ris og ros for det da. For du skal liksom helst, idealet er ofte at du skal være mer objektiv da, stå bak kamera på en måte. Yeah. Det er vel den store sånn prinsipielle forskjellen mellom journalistikk og lyrikk i så henseende. Mm. Hva liker du best å skrive? Er du liksom mest deg selv når du sitter og er lyriker, eller er det når du skriver artikler og sånn? Ja, jeg må vel si det første da, å skrive dikt føles best når det, når det skriver bra. Men det er journalistikk eller annen type skriving, essaystikk, har sine klare gleder det også. Altså det finnes jo ting som kanskje bør løses journalistisk. Et intervju er jo som regel best i prosa enn på vers. Så men det kan være gøy, men jeg vil nok si at det føles best når det dikt kommer, ja, som jeg tenker er bra. Ja, og da vi har lest dette diktene dine, han undervurderer egne evner fra diktsamlingen 23 dikt om kvinner og menn og en desperat forklaring. Riktig. Ja, og vi synes den titlen her på den diktsamlingen, den er ganske morsom. Og hva mener du liksom med? Med titelen? Ja. Ja, først så er jo det et historisk belegg for den da. En diktsamling av Pablo Neruda som kom ut på, jeg tror slutten av 50-tallet, men her er jeg litt usikker, som heter 20 dikt om kjærlighet og en desperat sang eller noe sånt, som er gjorde rundt et 23 dikt om, ja, litt fordi jeg ville hilse til Neruda da, fordi han var veldig viktig for meg i den tiden jeg skrev, og fortsatt er min kanskje favorittpoet. Han undervurderer egne evner. Det er jo et dikt om raske og langsomme dikt. Og du nevner i teksten, diktene vi bare i mål vil sette rekorder. Ja. Hva mener du med det? Det jeg mener med det, eller mente med det, jeg vet ikke hva jeg mener enda, men det jeg mente den gangen er at dikta, altså som sagt, dine samlinger var for meg, eller dine boka da, var som sagt et forsøk på å gjøre noe annet for meg. Det var en retningsforandring i forfatterskapet mitt, og de to linjene der peker kanskje tilbake på det jeg har gjort før, eller det andre driver på med. Andre poeter da, sine dikt, som jeg opplever ofte som veldig selvfornøyde da, og veldig opptatt bare av seg selv og i sin omverden, som betyr at de vil bare i mål, eller vil bare bli ferdig som dikt, de vil bare bli fine dikt som du kan si, ja, der har vi et dikt, men det betyr ingenting for meg å sette rekorder, altså du skal skrive det fineste diktet, eller det rareste, eller det vanskeligste. Men du er uansett selvfornøyd da, sånn som en sprinter er selvfornøyd med å sette verdensrekord. Han er ikke så utrolig opptatt av hvem som ser på egentlig, han vil bare sette rekord. Sånn vil jeg skrive da, dikt som ikke nødvendigvis setter rekorder, da, men som du kan relatere deg til da. Som var mindre selvfornøyde og mindre selvopptatte. Det var det jeg mente med det.
Ja. Har du noen spesielle raske dikt som du refererer til eller kritiserer i dette diktet? Alt for mange til å nevne. Det var ingen spesielle du tenkte på? Nei, ikke et dikt som har fått meg til å se rødt, nei. Men jeg har jo lest utrolig mye dikt da, opp gjennom. Kanskje fra deres alder og oppover. Ikke så veldig mye da, men det begynte kanskje da. Og jeg har ikke lyst til å henge ut noen, men den norske modernistiske poesien da, som er... Som vel var på sitt sterkeste når jeg var tenåring og oppover, og har vært sterk siden. Har jeg vært opplært til å like, men så slutter jeg å like han da. Og det er en reaksjon på hele den retningen der, liksom. Fra, la oss si, begynnelsen av 80-tallet, og frem til, ja, til i dag, egentlig. Med fortettet, vanskelig, tilbaketrukken lyrikk da. Lyrik som ikke vil ha leser, lyrik som ikke vil fortelle om verden eller fortelle om livet til poeten. Disse raske dikter. Okay. Men har du da noen såkalte langsomme dikt som du ble inspirert av, eller som du liksom tenkte at sånn vil jeg jo være? Ja, Neruda var jo veldig viktig på den tiden der, og hans langsomme dikter, hvis vi skal holde oss til den terminologien, var morsomt. Jeg leste vel Rubb og Rake på den tiden der, med lange fortellende innerlige kjærlighetsdikt, eller politiske dikt, eller landskapsdikt, eller geografiske, helt fantastiske ting da. Der han bare er så utrolig glad for å leve og for å betrakte verden, og vil gjerne dele gleden med oss, ikke gjemme han unna. Ikke være finurlig eller uangripelig. Og så han var ekstremt viktig på den tiden der, og ja. Jeg har jo andre langsomme helter, da. I norsk sammenheng så synes jeg jo Geir Gulliksen er veldig flink, og Ruth Lillegraven, selv om hun bare har skrevet en samling, så er det ting som jeg liker veldig godt. Du snakker veldig mye om at det er viktig å skrive om virkeligheten, da. Og du skriver om de raske diktene i dette diktet her, at de stemmer faen så dårlig med virkeligheten. Er det slik at forfatteren må skrive om virkeligheten? Eller lyrikerne? Ja, jeg mener jo det. Kan jo modifisere litt. Jeg tror at jeg skriver at det stemmer faen så dårlig med min virkelighet. Og det er jo en ganske vesentlig distinsjon da. For alle vil være påstå at de skriver om virkeligheten. De aller fleste litterære retninger har oppstått som et forsøk på å gripe virkeligheten bedre, samme hvor uvirkelig de virker. Det blir mye ved, ja. Men det jeg mente der var vel at mye av poesien er blitt for lite opptatt av det andre da, for opptatt av seg selv, og jeg opplever ikke gjenkjennelse eller identifisering da, i den poesien jeg leser. Det stemmer da faen så dårlig med min virkelighet. Her sitter jeg på en stol i bakhånden min, jeg bodde i Sandakergata den gangen, og leser disse dikta, og det gir meg ingenting, det sier meg ingenting, alle de problemer jeg har. Ingen av dem blir løst av å lese disse dikta. Jeg blir så smartere, jeg blir så blidere, jeg blir så surere. Så hvorfor leser jeg det? Sant? Leser det bare fordi jeg har lyst til å være en fyr som sitter og leser dikt. Mm. Og da begynner det på en måte å bli litt ganske ekkert, synes jeg. Hvis det bare er det som gjør at jeg leser det. Så jeg vil ha en bedre grunn da. Og da vil jeg at jeg skal nå med der jeg er, samme hvem jeg er og hvor jeg er. Det er ikke noe spesielt med meg, det er det jeg sier, men min virkelighet er noe alt jeg har da. Da blir det for dumt å kaste det bort på ting som føles fremmed. Ja, da vi leste dette diktet, så ble vi veldig interessert i hvem denne naboen med vaskeballen var. Er dette en fiktiv person, eller er det en du har møtt? Eller, ja, kom du på... De fleste har vel møtt naboen sin, vil jeg tro. Jeg tror bare hun kom ut mens jeg satt der og hang opp tøyet sitt, altså. Og det slo meg at senere at det kunne være et... kunne gå an å bruke da, som en slags prov på at verden finnes. Ja, og sånn dette diktet her, når skrev du dette? Hva tid skrev du det? Nei, mer i hvordan i forfatterskapet ditt, var dette et vendepunkt, eller? Akkurat det diktet her? Nei, den perioden var det, altså, ja. Som jeg snakket litt om i sted da, så kom denne boka til...
Dette den fjerde boka jeg ga ut, og de tre første hadde ikke helt... Jeg var ikke fornøyd med dem av en eller annen grunn. Jeg husker det var sommeren 2001, tror jeg. Og det føltes helt feil da, det jeg hadde gjort. Uten at jeg kunne... At jeg hadde noen spesielle ord eller forklaringer på det. Det bare føltes helt feil, og jeg husker jeg sa til forlaget mitt at nå vil jeg ikke mer. Nå, det greit. Det var en tabbe det her. Og så, etter jeg hadde gjort det da, så følte jeg meg utrolig fri. Jeg mener, altså, ja, føler meg alltid fri, men rent skriftlig og litterært, så følte jeg meg veldig fri. Og skrev da veldig mye under boka på tre uker den sommeren. Så de tre ukene var veldig, veldig viktige og et slags vendepunkt da. Akkurat det diktet var bare ett av mange. Det åpnet seg en dør eller en vegg eller hva du nå vil kalle det, den sommeren 2001. Og alt dette raste ut. Og siden har jeg stort sett skrevet ganske mye av det samme. Men når du skriver, er du bevisst på om du bruker virkemidler da? Som for eksempel metaforer og beskjedninger og kontraster og sånt, eller bare kommer det av seg selv? Ja, det kommer nok av seg selv. Det gjør det. Og som regel så kommer det for mye av det, sånn at når du går gjennom det så må du ta bort, sånn at disse blir veldig dikt. For det er veldig faren med å skrive dikt at man skal gjøre alt så jævlig vanskelig, sant? Du skal, alt skal skrives om det, og du kan ikke bare si at en ting har en farge, du skal gjerne gi den fargen et adjektiv eller et minne eller et eller annet tilhørende. Hvem er det du forestiller deg som leser når du sitter og skriver? Skriver du til en spesiell målgruppe, eller er det bare sånn at du skriver for deg selv? Nei, akkurat den boka jeg skrev er mer eller mindre til en helt spesifikk person som jeg pleier å ringe på kvelden og lese dikter til. Hun bodde i en annen by. Og det var helt, helt spesifikk leser. Og det samme senere med bøkene som kom etterpå, så hadde jeg også en helt spesifikk person jeg skrev til. Som jeg tror hjalp meg, og som jeg fortsatt tror hjelper meg når jeg vet hvem jeg skriver til, så skriver jeg som regel mye bedre. Men uten at... Men samtidig så må du ha en ukjent leser i bakhodet om ikke annet. Det kan ikke bli personlig brev eller sms'er, liksom. Da blir det for kryptisk. Men jo, jeg hadde en leser i... jeg bodde i Oslo, hun bodde i Bergen, så... Som jeg ringte til da, når jeg skrev disse dikta på kvellinga. Ja, hvordan er det for deg å snakke om din egen litteratur? Nei, det er helt greit det selvfølgelig. Det er jo hyggelig det her, sitte i Slottsparken med et par tenåringer. Man kan fort bli litt sånn høytidlig, og det har jeg ikke lyst til å være da. Jeg kan godt snakke om det opp og ned og sånt, men jeg har lyst til at vi skal holde oss på bakken da, og vite hva det egentlig går i. Det er noe, ja, da synes jeg det er gøy, men hvis vi gjør for mye ut av det, så blir jeg gjerne litt brydd. Lyrikk har jo veldig mange musikalske virkemidler. Blir du selv påvirket av musikk og musikktekster når du sitter og skriver? Ja, påvirket er jo et sterkt ord, men jeg blir i hvert fall influert, eller jeg hører veldig mye på musikken jeg skriver. Og jeg liker veldig godt sangtekster, men veldig ofte er de stort sett bare gode i sangen. Hvis du tar dem ut av sangen, så blir de litt svakere og sånt. Men der er noen grep som visse musikere gjør, sånn som Van Morrison sin måte å gjenta enkle fraser på, synes jeg... kan være veldig inspirerende, altså. Han kan si bare du 15 ganger på rad, han har liksom sagt utrolig mye da. Og sånne ting, synes jeg det kan være en god idé å prøve å flytte over til poesien, se om det kan gå an å være repetitiv som en musiker er da. Som for eksempel Van Morrison. Men stort sett så er det at du hører på da, for å komme i en eller annen slags form for stemning eller... Ja, få hjelp til det da, gjennom musikken.